Er du fortsatt i tvil? Nå er tiden kommet for å bestemme deg. Hvis du stemmer på SV, så stemmer du for handling mot klimakrisen, for å gjøre noe med den økende ulikheten for sosial rettferdighet, og så stemmer du for at venstresiden skal styre din kommune. Hvis du synes alle de tre tingene høres bra ut, så er SV ditt parti. Godt valg.